Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi, jeg har blant annet vannet siste dag, så langt velkommen skal du ha til enda en Infinite Warfare-video på min kanal. Det jeg har for i dag er som sagt enda mer Infinite Warfare, og jeg har tenkt å snakke litt om i dag hva jeg tenker om Infinite Warfare-betaen. Nå er det ikke lenge igjen til fulle spillet kommer ut, både da MW1 Remastered og Infinite Warfare, og jeg gleder meg veldig, jeg tror det kommer til å bli et veldig bra år med Call of Duty, så jeg ser veldig frem til det, men nå har vi hatt en liten smakebit av Infinite Warfare allerede, da har jeg vært beta av Infinite Warfare nå et par helger i hvert fall. Litt usikre, men i hvert fall nå brukt nesten en hel dag in-game tid på Infinite Warfare betaen, og jeg har nå kommet frem til noen ting som jeg ønsker å ta opp som jeg både liker og ikke fullt så mye liker da av denne betaen som jeg har hatt. Og som sagt nå, så dette her er jo en beta, ikke sant? Så det er jo ikke da fulle spillet, så vi har veldig mye mer som er i vente, og det er kanskje noen ting som blir justert litt på frem til fulle spillet kommer ut, så ja, vi får håpe på at de fikser noen ting som da fansen på en måte ikke har helt likt da. Så ja, vi kan egentlig bare hoppe seg rett og slett inn i de tingene som jeg synes var bra da med betaen. Så det jeg har lyst til å ta opp først er movement-systemet. Og her kommer det til å være veldig mye forskjellige meninger om fra hvert enkelt person til person. Men for min del så må jeg si at movement-systemet i Infinite Warfare må jeg si er knakende bra. Og det er jo veldig, veldig identisk, om ikke helt identisk til Black Ops 3 movement-systemet. Og jeg må si at, vet du hva, jeg liker det faktisk veldig, veldig godt. Jeg synes det blir mye mer sånn dynamisk, og at du har mye mer muligheter til å gjøre andre ting. Det blir mer fast-paced gameplay. Og ja, det er egentlig bare sånn personal preference. Noen liker det ikke, andre liker det veldig godt, og andre kan ikke fordra det, men sånn er det bare. Men jeg liker det veldig godt, og synes man kan gjerne ha de flere Call of Duty-spill, men kanskje ikke neste Call of Duty-spill igjen. Jeg synes det hadde vært greit med noe litt annet igjen, så det blir mer variert da. Men jeg er glad for at de tok med dette her i Infinite Warfare da. Det som jeg liker enda bedre i Infinite Warfare, angående movement-systemet, er at alle har Afterburner Perken, som var i Black Ops 3, sånn at man genererer mer av den der boosten, sånn at det ikke tar veldig lang tid. Det liker jeg egentlig veldig godt. Men i tillegg, for å balansere litt ut, så er det at man bruker opp denne boosten enda fortere da, enn det man gjorde i Black Ops 3, så man har ikke like stor mulighet til å bruke masse av den boosten på en gang, så man får ikke hoppe for eksempel like høyt. Og man får rett og slett ikke brukt den like mye da, men samtidig så genereres den litt fortere, så det blir litt sånn balansert, og vet du hva, jeg liker det faktisk veldig godt, jeg synes de gjorde en veldig god jobb med det. Jeg vet at det er veldig mange andre som ikke liker det, men ja, jeg må bare ærlig innrømme og si at jeg liker det veldig godt. Neste jeg har lyst til å ta opp er at jeg har merket til at enemiesene har health bar. Og det er ganske stilig, det er noe vi aldri sett i Call of Duty før, men det har de nå. Og da kan man jo se da når man begynner å skyte på dem, jeg vet ikke om dere har merket det i dette gameplayet, eller når dere har spilt det selv, at hvis du begynner å skyte på en fiende, så har de fått en sånn health bar, så du ser hvor mye liv de har igjen da. Som kan hjelpe deg til å kalkulere om du fortsatt har lyst til å skyte på dem, eller om du skal vurdere å skyte på dem i det hele tatt. Hvis de har sånn dritlite liv, så er det kanskje lurt å bare ta og knerte dem med en kule i hodet liksom. Enda en ting som jeg har lyst til å ta opp er våpnene som vi har fått prøve i denne betaen. Jeg synes alltid liksom at det er i hvert call, de siste Call of Duty-spillene så har liksom alltid vært at det er for eksempel da en submachine gun og en assault rifle som har dominert veldig i hvert Call of Duty-spill, der hvor du ser at de aller fleste løper rundt med veldig forskjellige varierte våpen da. Altså det er liksom alltid for eksempel da i Advanced Warfare så var det da Bal 27 og ASM1. Sånn for eksempel. Men jeg vil si at i denne betaen her så har det veldig mange gode våpen som er liksom, jeg synes i hvert fall at jeg har brukt veldig varierte våpen. Det har aldri vært liksom ett våpen som jeg har spesielt forelsket meg i liksom. Det har vært veldig variert, og det liker jeg veldig godt, og jeg håper virkelig at det kommer til å være sånn i full versjon også, som jeg vil anta at det er. Så det vil jeg gi props til Infinity Ward for å lage så god våpen. En annen liten ting som jeg har merket til er at det er ikke, jeg vet ikke helt farbegrepet for det, holdt jeg på å si. Men at man ikke blokkerer hverandre da, at man kan gå gjennom hverandre, om jeg ikke tar helt feil. Så hvis man sitter støkk fast og at det er en teammate som er i veien, så kan man gå gjennom den, eller gjennom han da, om jeg ikke tar helt feil. Jeg tror det skal være sånn, så det er veldig bra. Og den siste tingen som jeg har lagt merke til er motion blur, som rett og slett gjør en litt sånn, det gir en litt sånn ekstra effekt i spillet da, så det ser mye renere ut, eller mye sånn, det ser mye bedre ut da, rett og slett. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men det er en sånn innstilling, både av film gain og motion blur på innstillinger. Jeg har tatt bort film gainen, fordi den likte jeg ikke så veldig godt, men motion blurren synes jeg faktisk var veldig stilig, og det likte jeg veldig godt. Så hvis du ikke har lagt merke til det, så kan du prøve å ta det av og på for å sjekke
hva du synes var best da. Men det var egentlig det jeg hadde for det positive av betaen. Nå kan jeg hoppe over til det negative, som jeg synes da. Og det første jeg har lyst til å ta opp er, dere hørte jeg sa på starten at jeg likte veldig godt movement-systemet i Infinite Warfare. Det er nok riktig, men det jeg ikke liker med det er at det er med wallrunning, som jeg ikke likte i Black Ops 3, og jeg var veldig lei meg da de skulle ha det i Infinite Warfare også. Jeg synes det er veldig unødvendig, og nei, jeg bare liker det ikke. Jeg har ikke så veldig god grunn til å ikke like det, men jeg bare, nei, jeg er ikke så veldig glad i det. Så, og det som jeg også virkelig ikke liker, tror jeg, nå har vi bare hatt liten dert av det, men det er disse da våpenvariantene da, i Infinite Warfare. Og de er ganske annerledes enn det vi hadde i Advanced Warfare, men allikevel så, nei, liker det ikke. Og sammen med det også at du får noen visse varianter som gir deg nuke-perken, synes jeg også er bare helt på trynet. Jeg synes du burde ha hatt mulighet til å få nuke med alle slags mulige forskjellige våpen, og ja, sånn som vi har hatt før da. En ting som jeg har lyst til å ta opp, som egentlig var akkurat samme som i Black Ops 3 i forhold til, eller relatert til movement-systemet, er jo for de som da har en sånn modifisert kontroller, sånn som scuff-kontroller eller Battle Beaver eller lignende, de har jo mye større fordel da, eller i hvert fall en litt større fordel i forhold til de som bare har en vanlig PS4-kontroller, med tanke på at movement-systemet gjør det mye lettere for de som da har en sånn ekstra paddle bak på kontrolleren da, hvis du skjønner hva jeg mener. Så du vinner for eksempel hakket flere enveien-situasjoner ved at du da kan jumpshotte mye lettere og sånne type ting da. Så det er litt urettferdig for de som ikke har en sånn scuff-kontroller, men ja, sånn er det i hvert fall. Banene må jeg si at er ikke noe særlig bra. Jeg vet at jeg ikke er alene om det, men jeg liker ikke banen i det hele tatt. Ikke, eller, det er helt feil. Jeg liker de ikke så spesielt godt. De er helt ok egentlig, noen mindre enn andre, men ja, sånn er det. En ting til som jeg har lagt merke til er at det er veldig lite long, eller det er veldig lite aim assist på long range. Så hvis du for eksempel da skyter med N4-en din på en kar som står langt unna, så er det absolutt ingen aim assist i det hele tatt. Og jeg vet ikke om det er meningen at det skal være sånn i spillet, det er helt sikkert sånn, men jeg håper virkelig det endres til fullversjonen kommer ut, fordi jeg likte det virkelig ikke. Jeg synes det burde være mye bedre aim assist, sånn generelt også, ikke bare på long range, men også short range. Så ja. Det er noe så, men en ting til som jeg har merkt til, som jeg vet at veldig mange andre også ikke liker, er det at man dør ekstremt raskt. Dette er vel det Call of Duty-spillet hvor man absolutt dør aller fortest. Så ja, jeg vet ikke helt hva jeg tenker om det. Jeg liker egentlig hardcore og det at man dør veldig fort, men jeg vet ikke helt det. Ja. Jeg synes egentlig det at man bør tåle litt mer enn det man gjør. Og så er det også at man genererer liv veldig sakte da. Så når du først blir skutt på og du faktisk overlever, så er det sånn at du tar en del flere sekunder enn det du har pleid før og genererer opp fullt liv igjen da. Så det håper jeg også endres. Kamon i spillet synes jeg er helt forferdelig egentlig nesten. Jeg liker det virkelig ikke, og spesielt de der classified kamone, eller de der som du ikke trenger å unlocke ved headshots og sånne type ting, men de der kamone du kan få i supply drops og sånn, jeg synes de virkelig er ikke bra. Det er sånn kamer som du enten elsker eller hater. Det er veldig mange som har sagt at de elsker dem, men jeg liker dem virkelig ikke. Jeg synes de er stygge rett og slett, og jeg føler at de kamoene der er ikke ferdiglaget. Det der er uferdige kamoer. Og så har jeg litt merket at det er ganske ofte det er dårlige spawns. Det pleier alltid å være det på starten av sånne koldutspill, men så blir de fikset sånn etter hvert. Men det er ofte det at jeg finner ut at det er veldig dårlige spawns, og at jeg spawner hvor det er andre fiender, og at fiendene spawner der hvor vi er. Sånn at det er litt vanskelig å finne ut hvor også fiendene spawner da. Sånn at for eksempel hvis alle mine teammates er på den ene siden av kartet, så spawner og likevel ikke fiendene på den andre siden igjen. Det tar en god stund før de faktisk begynner å spawne der. Så det synes jeg er en ting de også bør fikse. Og så må jeg si til aller slutt, eller si til sist her, at jeg liker ikke så veldig godt rigsene heller. Dette er noe som vi har hatt i Black Ops 3, og jeg synes at det skal godt gjøres å lage sånne rigs, eller sånne specialists, veldig gode. Det skal veldig mye til, og det er vanskelig å gjøre det balansert, og jeg synes ikke det helt har klart det i Infinite Warfare. Og jeg håper de kommer til å få balansert litt bedre når fullversjonen kommer ut. Og så synes jeg også at det er en del av rigsene som ikke burde ha vært i spillet det hele tatt da. Så ja. Men det var vel egentlig det. Jeg kan legge til også en ting nå, som jeg kom på nå, at jeg synes det at de prøver litt for hardt i Infinite Warfare. Jeg synes det at de lager det litt for
avansert. Vi Call of Duty-fans er veldig glad i når man skal ha det litt sånn. Du har en, for eksempel en vanlig håndgranat som du kaster. Du har en vanlig flashbang som gjør at skjermen din blir hvit hvis du ser på den. Du har bare sånne simple geværer. Du har ikke noen lasergunner, og du har liksom ikke disse rigsene eller noe sånt. Men nå har du liksom disse granatene som er så avanserte at du kaster først en granat, så sprenger den, og så deler den seg i tre, og så sprenger den enda mer. Du har flyvende C4 som følger etter folk. Og du har, ja, nå kommer jeg ikke på noe særlig eksempler her, for nå har jeg ikke liksom spillet foran meg her, men de prøver så veldig hardt, føler jeg. Jeg synes det at de prøver så hardt at det blir for mye, og det blir for avansert, og Call of Duty-fansen ønsker mer eller mindre bare en sånn rett fram, ikke så veldig avansert, og mer en simpel Call of Duty da, enn det vi har hatt før. Man skal kunne ønske at det går på skills, gun skills, enn at man skal kunne utforske med at man har alle disse rigsene og granatene som er så avanserte at man ikke forstår det med det første. Og det føles ut som de på en måte da prøver å få folk som ikke er så flinke i Call of Duty til å føle seg litt mer hjemme da, hvis du skjønner hva jeg mener. Fordi alle som spiller får jo disse rigsene etter hvert in-game, ikke sant? Som er overpowered ass, ja. Så, og uansett hvor god du er, så får du de etter hvert i spillet, ikke sant? Og da er det sånn at selv om du er kjempedårlig, så kan du fortsatt drepe folk som er mye bedre enn deg, siden du hadde en sånn rig som er mye mer overpowered enn det våpenet du hadde, om du skjønner. Så da de som ikke er så veldig gode Call of Duty føler seg mer velkommen da. Og det blir, nei, jeg begynte å snakke litt for mye her nå, jeg skulle egentlig ikke ta det opp, men jeg vet ikke om dere engang forstod hva jeg mente, ja. Men jeg synes rett og slett at de prøver for hardt, og det er for mye å se på her. Jeg synes at det blir, ja, de prøver litt for hardt som sagt, og det blir for avansert, og jeg synes at de skulle forholde seg til vanlige ting som vi hadde i Call of Duty før, og jeg håper virkelig det kommer til å være tiltaket i neste Call of Duty. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen. Jeg snakket ganske mye nå på slutten her, som jeg egentlig ikke hadde planer om, men jeg håper du satte pris på denne videoen her. Jeg gleder meg veldig som sagt til både Infinite Warfare og ikke minst COD 4 Remastered, som jeg gleder meg aller mest til. Jeg kommer til å spille en del av det mer enn det jeg kommer til å spille Infinite Warfare, tror jeg. Jeg har en følelse på det. Så gjerne skriv også i kommentarfeltet hva dere tenker om Infinite Warfare betaen, og så gjerne sette meg like og abonner om du ikke har hørt det, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det bra.